For å lage noe sånn som dette, så skal vi bruke Illustrator og Photoshop. Og vi skal begynne med ganske enkle linjer i Illustrator, og så skal vi bruke noe som heter Blend Tool, og så skal vi bruke Photoshop til å legge litt på litt, sånne, litt forskjellige farger og litt sånn lyseffekter og så skrift. Ganske enkel effekt, så men det krever noen steg, så da kan vi jo bare begynne i Illustrator. Og da kan vi begynne med et nytt lag her. A4-ark pleier å funke bra. Da skal vi ta og bruke Pen Tool. Og så skal vi se til at vi ikke har noe full, men at vi har et strøk som er svart. Og så tar vi og klikker. Lage en bue, og så lager vi en bue der nede. Da har vi et utgangspunkt her. Et utgangspunkt, og det kan jo da bli en form. Det vi skal gjøre da, vi skal ta og høyreklikke og trykke på Transform. Vi skal gå på Reflect og Vertical. Og copy. Og så kan du holde shift inne mens du drar, så at du beholder den holder den på linja. Så kan det være greit å zoome inn på kryssningspunktet der, bare for å justere sånn at det ikke er noe slav her. Og sånt. Så skal vi markere begge de to. Så skal vi gå på Object og Blend og trykke på Make. Alt Ctrl B hvis du bruker shortcuts. Og da legger den til de strekene her. Kopierer de opp og lager denne intrikate formen da. Kan gjerne gå inn her og så stille tynnere strøk. Strøket var kanskje på 1 piksel. Hvis du velger 0,25 eller 0,5, så får du en enda finere detaljerte form. Det kan jo være at du ikke fikk akkurat det samme som meg der. Det kan være at du må først gå på Make, og så gå på Blend Options. Og hvis du må det, så er det i hvert fall at du skal velge Specified Steps, og så 80 hvis du skal følge det sånn som jeg har det. Følg med på her med 130, så legger han til mer linjer. En enda mer komplisert form, altså. Så kan du egentlig holde på, og så kan du finne den du vil. Så hvis du tar tid der, så kan du se hva som skjer. Med en enklere en. 150. Da ser du med en gang at det blir mer igjen. Jeg skal ha 80. Sånn. Det var egentlig bare det vi skulle bruke Illustrator til. Vi skal kopiere den formen. Og det gjør ingenting om formen er ikke helt like min. Det er ikke viktig i det hele tatt. Du må gjerne finne på egne former også. Det skal jo bli noe lignende som dette da. Vi kan begynne med her har jeg et kvadrat med en oppløsning på 300. Se her at vidden og høyden er helt lik, så det er et kvadrat. Skal lime inn, eller paste da, det er fra Illustrator, som piksler. Og så skal jeg gjøre det stort. Og nå ødelegger jeg ingenting, nå er det fremdeles vektor. Men når jeg dobbeltklikker, så gjør jeg det om til bitmap og piksler da. Sånn. Så skal vi ta og fikse litt på bakgrunnen her.
skal ha en svart bakgrunn, og nå har jeg svart som bakgrunnsfarge, og da tar jeg kontroll og backspace. Men du kan jo bruke bøtter og fylle. Nå forsvant jo den bare formen, men det gjør ikke så mye, så nå skal jeg ta et nytt lag her, og skal bare tegne noe grått med en stor brush, og ha den nesten helt ned. Da skal jeg velge grå farge. Lage noen sånne flekker til det. Så går jeg på filter og noise, add noise, ser til at Gaussian eller Gaussian og monokromatikk er valgt, og så velger du da mengde støy, og det bør jo ikke være sånn mye, men for meg så passer det med noe sånn som det, så du får en sånn grainy, sånn grunge look. Ok, så skal vi ta den andre formen her, kan jo kalle den for form 1, og så skal vi kopiere opp den 3 ganger, 1, 2, 3. Da holder jeg command eller kontroll J og trykker det 3 ganger. Den skal jeg snu med klokka, sånn. Den skal jeg snu 180. Og den skal jeg snu 3 ganger. Ok, så skal vi legge til litt farge her. Vi skal da ta og legge til et nytt lag, og det laget skal vi legge på en farge. Nå skal jeg begynne med en sterk grønn farge, og vi kan kalle det for green eller grønn. Så bruker jeg en stor brush. Det skal jeg sette til dissolve, og så skal jeg legge et nytt lag. Så skal jeg dra det laget under grønnfargen, og så skal jeg slå sammen de lagene der. Merge layers, kontroll E eller command E. Så skal jeg da på det grønne laget, så skal jeg, når jeg er på det grønne laget, skal jeg ta kontrollklikk eller command-klikk på her, på form 1. Og nå har jeg markert innholdet i form 1. Jeg vil gjøre det litt motsatt. Jeg skal ta og gå på select inverse. Denne her, inverse, shift-kontroll-i på PC, og så skal jeg ta delete. Nå har jeg markert alt her, ikke det inni her, og så er jeg på det grønne laget, det vil si at jeg tar vekk den grønne fargen her. Yes, da fikk jeg en grønn farge på de strekene der. En grønn farge som på en måte fade ut her da. Og den er jeg bare på jakt etter. Da kan jeg for så vidt, kan vi ta vekk den etterpå, kanskje. Ups. Yes. Ok, så nå skal jeg gjøre det samme. 300 til. Nytt lag. Kaller det for rosa. Og så velger jeg en rosa farge. Så gjør jeg det på den
formen her, og det er da form 2. Men det må være på rosa laget, så skal jeg bare tegne en gang sånn. Så tar jeg og kontrollklikker på den, så snur jeg, eller inverse selection, og så trykker jeg delete. Så fjerner jeg markøren, så har jeg den samme effekten på den. Så et nytt lag da, og det skal være blått. Blått her. Nå gjør jeg feil. Jeg skal tegne blåfargen på det blå laget. Trykker to ganger. Så er det den delen her. Så skal jeg da kontrollklikke og så skal jeg tilbake på det blå laget. Ctrl Shift I på PC. For å snu eller inverse selection og trykke delete. Og så fjerner jeg den. Så skal jeg lage den siste, og det skal være gult. Inversion, delete, fjern. Da kan vi kanskje ta vekk de originale formene her. Hva har vi nå? Nå har vi en form vi kan se det på da. Vi skal lage en slags form ut av det da. Det håndterer jo helt valgfritt, og hvordan din blir, og hvordan min blir det. Det blir nok helt individuelt. Noe sånt. Levels på det laget med grått, bare for å se om jeg fikk fargen litt mer frem, og det gjorde de. Kunne jo stoppet her, men jeg har lyst til å gjøre et par ting til. Jeg har lyst til å lage et nytt lag helt på toppen. Så setter jeg dette overlay. Så skal jeg tegne noen hvite. Få litt lysere. Så kan vi se om vi kan justere litt på farger. Det er jo verdt å prøve. Jeg velger å beholde sånn at jeg hadde den. Jeg kan muligens se litt på Vibrance. Ja, trengte ikke så mye mer enn deg. Vi kan nå se på å slå sammen disse lagene med farger. Se hva som skjer hvis vi legger på litt skygge på. Jeg synes at det gjorde seg her nede. Den kom litt ut av bakgrunnen på den måten her, at den står litt ut. Så
trenger ikke være en sånn krasse skygge, men bare litt, sånn at vi skimter det fra bakgrunnen. Det er vel kanskje ikke så mye annet her. Hvis det er stroke, da vil jeg kanskje sette på å prøve her, men jeg synes ikke det blir så svart kvitt funker jo ganske greit. En sånn spennende form her. Color overlay. Kanskje en annen gang. Jeg er bare egentlig fornøyd med skyggen. Kanskje vi kunne prøvd en annen farge på skyggen. Keep it simple. Jeg er ferdig der. Jeg har i hvert fall prøvd, og det var det viktigste. Så tenker jeg at før vi gir oss, så skal vi i hvert fall ta et nytt lag, og så skal vi fylle det med svart. Og så skal vi ta og sette det laget til screen. Så skal vi høyreklikke, og så convert to smart object. Så må vi prøve lens flare. Fordi at jeg synes det som oftest gjør et design bedre. Da er det smart å bruke smart objects, fordi da har du valget her til å flytte på den og finne ut hvor den skal være. Velger å ha den sånn, og fra tidligere tutorials vet dere det, at du kan ta hue saturation og bruke great clipping mask, sånn at du endrer fargen på lyset. Og nå er jo den over den grønne fargen, så kan det være litt grønt lys som kommer der. Sånn. Fornøyd. Så tenker jeg at vi trenger litt tekst. Typografi. Nå bruker jeg skriftsettet modern nummer 20. Så skriver jeg abstrakt. Holder kontroll eller command inne, så får du en boks rundt skriften, så kan du dra den større. Så tenker jeg at hvis vi overdriver trackingen her, så at den blir litt sånn stilisert, men likevel ser jeg hva det står, så det er litt stiligt. Og så klarer jeg ikke dyming, må prøve litt sånn skygge. Kanskje jeg er hektet på skygger, men jeg synes det blir litt bedre. Ok. Med layer mask på den skriften, bare for å prøve. Sånn, at den liksom kommer litt fra inn i rillene. Så ikke. Jo, kanskje vi kan legge til et nytt lag og copy edit fill og fill with pattern. Og det er sikkert mange aktuelle patterns. Nå vet jeg at jeg har et subtle pattern her fra tidligere tutorial, så vi kan prøve den. Sette passende blend mode, zoome inn for å se hva vi får. Så bra her. All right.
Alright. Da lager jeg en kopi. Så at nå har jeg to helt like her. På den kopien så kan du da ta flatten layer. Eller flatten image. Og så kan jeg ta en kopi av det background layer. Og så kan jeg sette blend mode. Softlight. Eller multiply. Blir litt mørkere igjen. Uansett. Da er det i hvert fall prøvd. Og så tenker jeg skulle lage desserte rammer rundt. Og da kan du bruke crop tool til. Hvis du holder alt og skift inne, mens du drar hjørnet, så lager den seg i rammer. Og så dobbeltklikker. Da får du en ramme rundt her, og den rammer den er svart, fordi det er bakgrunnsfargen. Har du hvit som bakgrunnsfarge, så får du hvite rammer. Sånn. Så da tror jeg vi ses ferdige. Det er forskjellige varianter av det greiene her. Det jeg begynte med var noe sånt. Og så havner jeg på noe sånt. Og husk at utgangspunktet du begynner med her, Illustrator, det har jo veldig mye å si da for hvordan det blir til slutt. Så da er vi ferdige. Da får dere lykke til.